Når du skal finne materiale til en oppgave du skal skrive, det viktig at du velger gode kilder. Det kan være komplisert å navigere i mengden av informasjon som sirkulerer rundt i samfunnet, samtidig som det stilles kvalitetskrav fra forskning og vitenskap. Kildekritikk en samlebetegnelse på noen metoder du kan bruke for å vurdere kildene du har funnet. Enten du har funnet fram til for eksempel bøker, tidsskriftartikler, rapporter eller internettressurser, det viktig at du nøye vurderer om det du har funnet holder mål. Ved å bruke en sjekkliste kan du vurdere kildene dine på en systematisk måte. Det første sjekkpunktet handler om avsenderen, om hvem som har skrevet boken eller artikkelen, og om hvor den kommer fra. Det viktig å finne ut om forfatteren en sentral fagperson innen emnet som kilden handler om, og informasjon om hvor forfatteren jobber bør være lett synlig. Det også relevant å finne ut om forfatteren referert til av andre forskere innen samme fagfelt. Dette sjekkpunktet handler også om hvor kilden publisert. Den utgitt på et seriøst akademisk forlag? Eller kanskje det en rapport, utgitt av en offentlig etat? Dersom det vanskelig å finne informasjon om forlag eller utgiver av kilden, så kan det hende at du ikke skal bruke den i oppgaveskrivingen din. Det andre punktet på sjekklisten handler om aktualiteten til kilden. Når den publisert? Og dersom det eksisterer flere utgaver av kilden, har du i så fall skaffet deg den siste? Hvis det en nettside, må du undersøke når den sist ble oppdatert. Presenterer kilden den aller nyeste forskningen innen emnet? Under dette sjekkpunktet må du også spørre deg selv om emnet for oppgaven din krever at det de aller nyeste kildene som skal brukes, eller om det vel så viktig at også eldre eller historiske kilder tas i bruk. Sjekkpunktet om relevans krever at du kritisk undersøker om kilden du har funnet fram til faktisk passer til oppgaven din. Her bør du forsøke å analysere hvilken leser kilden henvender seg til, om den rettet mot andre avanserte forskere, eller om den passer til nybegynnere. Du bør også nøye vurdere om emnet i kilden faktisk sammenfaller med det du skal skrive oppgave om. Benyttes det et vitenskapelig språk? Dersom kilden har et mer hverdagslig og ikke-faglig språk, bør du kritisk vurdere om denne kilden relevant for oppgaven din. Det neste punktet på sjekklisten handler om kildens troverdighet. En troverdig kilde bør inneholde referanseliste og kildehenvisninger til annen forskning og teori. Hva slags informasjon bygger forfatteren argumentene og konklusjonene sine på? Argumentasjonen fri for synsing og følelser? At kilden du har funnet fram til i tillegg har en ryddig og strukturert layout uten skrivefeil, også viktig å merke seg. Hensikt det femte og siste sjekkpunktet. Hva hensikten med kilden? Det for å informere og legge fram grundig dokumentert forskning? For å underholde? Eller det politiske, personlige eller religiøse overbevisninger som kommer til syne i kilden? Å sjekke at forfatteren tydelig uttrykker hvorfor materialet utgitt, viktig når du skal velge riktige kilder. For å kunne skrive en god oppgave, det viktig at du har relevante og troverdige kilder av høy kvalitet. Bruk denne sjekklisten for å kritisk vurdere kildene du har funnet. Har du spørsmål om kildekritikk, kan du kontakte oss i Humsam-biblioteket.